La meg først få si at det er en stor glede å få være her i denne stund. Når jeg fikk denne innbydelsen, så ble jeg virkelig glad. Jeg har fulgt dere i alle år, og jeg har fulgt dere med stor interesse, ordet og Israel. Og det er vel en av mine hjertesaker, spesielt det jødiske folk og staten Israel. Vi skal stanse over dette, spesielt i morgen og på søndag, når det gjelder altså det profetiske ordet om Israel. Det står her at det skulle være i kveld, men jeg var i bønn til Gud, og jeg kjente at jeg skulle forskyve det noe, slik at i morgen, nå skal vi se hvilken tid det blir, klokken 16, da blir det Israel, det jødiske folk, et tegn i tiden og et tegn til oss. Og da vil jeg legge frem en del ting som ligger meg sterkt på hjertet når det gjelder Israel. Og så på søndag, da blir det slik som det står på programmet, Jesu gjenkomst og den tredje verdenskrig. Jeg kjente det slik at jeg i kveld skulle endre litt på det og ta det som også er min hjertesak, nemlig et vekkelsesbudskap. Jeg tillater meg det. Jeg regner med at de fleste av dere som sitter her er troende. Dere hadde gått med Gud. Men allikevel så kjente jeg, ta et vekkelsesbudskap som innledning på dette. Og jeg tillater meg å gjøre det. Men la meg si en ting. Helt siden min tidlige ungdom, så har jeg vært grepet av det jødiske folk. Jeg bruker alminneligvis ikke å nevne personlige ting, men jeg skal få lov til å si noe her i kveld. Jeg var altså, skulle fylle 15 år da krigen begynte, 1940. Og jeg skulle altså fylle 20 år da krigen sluttet. Fra jeg var 17 år, altså i 42, og til 45, så var jeg med i hjemmefronten. Det var ikke store ting jeg fikk gjort. Det var ikke noe å snakke om. Jeg tenker på dette området her, Shetlands-Larsen, Rønneberg, var det ikke det han heter? Jo. Da skal man ikke si meget om det man var med om. Men jeg fikk ved en anledning legge opp flukten til to jødiske familier. Og det gjorde så sterkt inntrykk på meg at det aldri har forlatt meg. Og jeg fikk se antisemitismen og hatet mot jødene og dess følger øye til øye. Disse to familiene kom trygt til Sverige. Det var 8 stykker i alt, og jeg tenkte liksom den gangen, ja, 8 stykker. Var det ikke det Gud reddet gjennom marken? Og de kom over til Sverige, og jeg har hele tiden efterpå, så har jeg sett det øyeblikket. Jeg fikk dem inn først hos mine foreldre, altså adoptivforeldre, og der var de over natten. Og det var noe av det sterkeste jeg har vært med om i mitt liv. Og det har fulgt meg år efter år. Og jeg bestemte meg for den gangen som en ung gutt at jeg ville gjøre alt hva som sto i min makt for å tale jødenes sak. Og det har jeg gjort ifra 42 og like til i dag. Jeg sier ikke mer om den saken, men da forstår dere den dype kjærlighet og den dype medfølelse som jeg har for dette folket. Og jeg er svært lei over den måten som media behandler disse sakene på, men alt det skal vi komme tilbake til i morgen. Hver gang jeg stiller meg frem, så kjenner jeg beven, og det kjenner jeg også her i kveld. Og jeg har bedt til Gud at vi skal få en stund med Herren,
hvor Gud skal få lov til å tale til våre hjerter. Det tema som vi skal ha i dag, og hør en ting, kjære venner. Jeg håper mange av dere har bibler med dere. Hvis ikke dere har, så ta det med i resten av disse møtene, at dere har bibler, for det kommer til å bli sitert mange bibelord. Men det tema vi skal ha i dag, det har jo også noe med det, den tidsepoke vi lever i, for det heter å kjenne sin tid. Å kjenne sin tid, det er det vi skal stanse ved her i kveld, eftersom Guds ånd får lov til å lede dette. Og hvis dere har bibler, så slå opp med meg. Jeg leser ifra den eldste oversettelsen, det vil si 32-oversettelsen. Og nå skal dere høre hvorfor jeg gjør det. Det var nemlig slik at jeg lærte å lese Bibelen når jeg var 5 år. Begynte virkelig å stave meg. Altså, det skjedde på den måten, forstår dere, at jeg så E-L-E-N. Det kunne jeg, for jeg kunne skrive navnet mitt. E-L-E-N, så det kunne jeg. Og så var det B-I-B-I-B. Og da spurte jeg mamma, hva er det for en bokstav? Så sa hun, det er B. Og så sa hun, det er I. Ja, I kunne jeg også, for det lå i navnet Minos. Og så var det B. Og så skrev hun opp, hun forstod at jeg var interessert i dette, så skrev hun opp alfabetet, og det pugget jeg. Og når jeg var 5 år, så begynte jeg å lese Bibelen min, og den leste jeg fra første Mosebok, så når jeg var 6 år, så hadde jeg virkelig lest gjennom hele Bibelen. Det vil si at jeg måtte få mamma til å hjelpe meg når det kom vanskelige ord. Så da måtte hun hjelpe meg til lange ord og lange navn og sånt. Men det gjorde at jeg lærte denne Bibelen så godt å kjenne, den kan jeg liksom litt grann utenatt. Og de nye oversettelser, de følger jeg ikke så godt, så det er derfor at jeg har denne eldste oversettelsen. Så dere har sikkert en nyere, men da ber jeg dere å ta Bibelen med. Og så skal vi slå opp. Og så skal vi lese, før vi ber til Gud, ifra Predikerens bok, eller Forkynnerens bok heter også nå i nyere oversettelse, og Predikantens bok heter i en annen oversettelse. Altså Predikerens bok, Predikantens bok, Forkynnerens bok. Predikerens bok, kapittel 9. Kapittel 9. Og så skal vi lese et merkelig vers, og det er det 12. verset. Det blir utgangspunktet. Og jeg ber dere at dere hører nøye med når vi leser dette verset her nå. Altså Predikerens bok, det 9. kapittelet og det 12. vers. I denne oversettelse så står det følgende. For mennesket kjenner like så lite sin tid som fiskene som fanges i det onde garn, eller fuglene som blir fanget i snaren. Like som de fanges også menneskenes barn i en ond tid, når den med ett kommer over dem. Det er et noe ukjent bibelvers, og vi skal lese det en gang til, og vi merker oss. For mennesket kjenner like så lite sin tid som fiskene som fanges i det onde garn, eller fuglene som blir fanget i snaren. Like som de fanges også menneskenes barn i en ond tid, når den med ett kommer over dem. Og så skal vi forene oss i bønn til Gud. Kjære Jesus, vi er så avhengige av deg, hjelpesløse i oss selv. Vi har ingenting å gi som ikke du har gitt oss. Gi oss noe her i kveld. Gå mellom benkeradene. Tal til den enkelte. Jeg ber deg for denne store skare av dine barn fra ulike sammenhenger. Forny oss og tal til oss på nytt. Og skulle det sitte den eneste en som behøver et spesielt møte med deg, så rør vi en sådan, og så legger vi alt i dine hender. I Jesu navn. Amen. Jeg sitter hjemme i Oslo for en tid tilbake siden, og så skrur jeg på radioen, og så forsøker jeg å få inn Sverige. Det er nok så vanskelig nå. I gamle dager var det ganske lett, for da kunne man ta langbølgen, og så fikk man inn mottaler. Men nå er det annerledes, det er digitalt, og det er mange kanaler, og det er vanskelig å få dem inn. Men jeg fikk til slutt inn den kanalen jeg søkte i Sverige.
Og så fikk jeg inn det programmet som jeg søkte. Og det programmet, det heter på svensk «Mot bättre vetande». På norsk har vi et lignende program som heter «Verdt å vite». Men i det jeg hørte på dette programmet, så er det nemlig slik i Sverige at det sitter et panel av kyndige folk, menn og kvinner, eksperter på sine områder. Og så kan man ringe inn og stille et hvilket som helst spørsmål, og så forsøker de å besvare. Og akkurat da jeg stilte inn radioen og fikk inn, efter mye møysommelig arbeid, og fikk inn dette mot bättre vetande, så er det en kvinne som ringer inn, altså fra Sverige, og så sier hun, «Hvem var Stefan Zweig?» Og med det samme hun nevnte det navnet, så var det en klokke som slog til i mitt hjerte. Like efter krigen, når krigen var over, så reiste jeg til Sverige. Jeg begynte i grunn virksomheten da og var der i mange, mange år, år efter år. Og når jeg kom over til Sverige i 1945, så var dette navnet på alles leber, Stefan Zweig. Og hvem var han da? Jo, det skal jeg forklare ganske enkelt. Han var en forfatter. En østerriks forfatter, det vil si en jødisk østerriks forfatter. Da Hitler rykket inn og tok Østerriket og forente det med Tyskland, anslås, så visste han hva det gjaldt for ham, så han rømte til Schweiz, og fra Schweiz rømte han over til England, kom over til England. Fra England reiste han videre til New York, og fra New York så slo han seg til ned i Brasil, og der var han. Og hadde denne mann levet noen måneder til efter krigen, noen måneder til, så hadde han fått Nobelprisen i litteratur. Men han døde like før. Han har skrevet mange bøker, men en spesielt, og det var på alles leber når jeg kom over i Sverige. Odødliga ögonblick. Og i den boken, det var vel den kanskje han skulle få Nobelprisen for, i den boken så skildrer han skjebnestunder i menneskenes og verdenshistoriens. Skjebnestunder. Og han forteller blant annet om Napoleon, en merkelig liten episode. Napoleon gikk på Sankt Helena, og det var uken før han døde. Og når han går der på Sankt Helena, Napoleon, så stopper han opp. Han hadde bare en offiser som fulgte seg. Og så stopper han opp, og så ser han seg omkring, det var våren. Og så brister han i gråt, som et lite barn. Og så sier Napoleon, jeg skulle gi alt i mitt liv, om jeg kunne få 9 minutter tilbake, en tidlig morgenstund. Om man har forsket, om man har gransket, om man har gått i arkiver, om man har gjort alt for å finne frem, hva var det Napoleon mente med de 9 minuttene? Jeg skulle gi alt om jeg kunne få 9 minutter tilbake en tidlig morgenstund. Stefan Zweig tror han har fått svaret, og han sier det følgende. Det var den siste dagen som Napoleon kjempet i sitt store kamp imot engelskmennene. Det var ved Waterloo. Men Napoleon kjente seg litt uvel på morgenen, og så tok Napoleon et bad. Napoleon var matematiker samtidig som militær. Og badet varte i 8 minutter. Og så red han seg, eller satte seg opp på sin hest og red ut. Så det hele var 9 minutter. Dette tror Stefan Zweig. Men i de få minuttene så engelskmennene ute ved slagfeltet at det var uro i franskmennes leir. Og så rykket de frem og tok strategiske punkter, en efter en i løpet av bare noen få minutter. Og når Napoleon kom til slagfeltet, så var det bare å konstatere slaget var tapt. Slaget ved Waterloo. Og det er dette som Stefan Zweig tror han sikter til. Jeg skulle gi alt i mitt liv om jeg kunne få 9 minutter tilbake en tidlig morgenstund. Jeg tenkte på dette her når jeg leste dette forunderlige bibelverset som vi har lest for hverandre. Kan virkelig et lite øyeblikk bety så meget for et menneske? Kan det bety så meget for en herfører? Kan det bety så meget for et slag? Kan det bety så meget for menneskeheten? Bare noen få minutter. Hva da, kjære venner, med våre liv innenfor evigheten og innenfor det profetiske ord? Hva da med oss?
Altså, vi går gjennom livet, men det finns øyeblikket når Gud vil oss noe. Det finns øyeblikket når Gud taler til oss. Det finns øyeblikket når det profetiske ord har en personlig, et personlig siktepunkt i våre liv. Og Salomo, han bruker en forunderlig bildbruk. Han taler om fisken, og han taler om fuglen. Det er vel de mest ulike arter av alle dyrearter, fisk og fugl. Hva er det noe som er likt mellom de to da? Salomo blir i Bibelen kalt for den viseste mann som noen gang har levet. Og han var vis ikke på den jordiske visdom på den måten, skjønt han var vis på også det, men det var den åndens åpenbarelse som han hadde på en spesiell måte. Og så tar han dette forunderlige bildet. Fisken og fuglen, helt ulik hverandre, men de som forsker sier, de har ett likhetspunkt. Ett likhetspunkt. Fisk og fugl, de ser så skarpt. De ser så skarpt. Altså, fisken, jeg er sportsfisker, og jeg elsker å fiske. Og jeg kan stå ved en odde. Jeg kan stå der med stangen. Men, og det kan være flere favners dyp under. Det kan være elv, eller det kan være et vann. Flere favners dyp under. Men hvis den fisken ser at det vibrerer, at en skygge vibrerer, så får man sannsynligvis ikke noe napp. Så klart skjer det, denne fisken. Og fuglen da? Ja, fuglen, falken, ørn, særlig de to, falk og ørn. Falken, det blir fortalt at falken kan flyve i en høyde av 800 meter over marken. Tenk på det. 800 meter over marken. Og i et sekund, i et tiendedel sekund, så kan den fotografere med sine øyner et lite såkorn eller et lite bytte i gresset. Og så kan den styrte med en fart av 250 kilometer. 250 kilometer fra 800 meters høyde og snappe opp det lille kornet eller byttet og fly videre. Så skarpt ser falken. Men allikevel så sier Salomo, drevet av Guds ånd og en profetisk ånd, så sier han, det kommer øyeblikker når fisken ikke ser, og det går inn i et garn. Det kommer øyeblikker når fuglen ikke fatter og forstår, og den går inn i en snare. Tenk, og det skjebne er beseglet. Og så sier Salomo, slik er det med mennesken i en ond tid, når den med ett kommer over dem, og ikke de forstår seg på tiden. Jeg vil at vi i dag, vi tar altså dette litt vekkelsesvinkling her i kveld, og jeg vil at vi skulle se på dette og kjenne sin tid. Og jeg vil tale til alle kategorier, de fleste av dere er troende, det tror jeg, kanskje alle. Men om det skulle sitte en, så vil jeg likevel få lov til i begynnelsen i hvert fall, og rette det og si på følgende måte, at tid, det er øyeblikket når Gud kaller oss til frelse. Tid, når Gud kaller oss til sin nåde. Tid, når Gud vil gjøre noe i vårt liv. Vi skal lese Guds ord her i kveld, og jeg håper at noen av dere, mange av dere, kanskje har Bibelen med dere. La oss slå opp i første Mosebok. I første Mosebok, i det 19. kapitlet og i det 16. verset. Første Mosebok 19:16. Vi skal nemlig belyse dette med tiden, dette begrepet tiden, utifra Guds ord. Og vi skal se på det i første Mosebok 19:16. Og jeg leser altså da fra denne oversettelsen hvor det står følgende. Og da han nølte, merk uttrykket, og da han nølte, tok mennene ham og hans hustru og hans to døtre ved hånden, fordi Herren ville spare ham. Historien om Sodoma og Gomorra. Aftenskomringen har senket seg over landskapet. Hør hva jeg sier, venner. Det ligger to byer der. De hadde sannsynligvis ligget der i flere hundre år. Og folket der i byen tenkte vel, så som solen går ned i dag, så går den ned i morgen. Så som livet utfolder seg nå, kommer det til å utfolde seg senere. De tenkte sannsynligvis det. Men i himmelen, i det evige, så var tiden oppbrukt. Nøden for byen var der over dem, og de ante ikke, fordi synden var så stor. Fordi synden var så stor.
Og så sender Gud to budbærere, overnaturlige sendebud, engler. Ja, jeg har møtt mennesker som har sagt dette til meg, om jeg bare fikk et overnaturlig møte med Gud på noen måte, så skulle det bli endring hos meg. Det er folk som sier det. Hvis jeg kunne få noe sånt som, ja, et englebesøk og noe sånt, så ville det være lettere å tro. Og de tror det, at han skulle være lettere å tro. Og så kommer disse to hastig inn, og det som slår meg, venner, det er at de kan adressen. De vet hvem de skal tale til. Gud går ikke på måfå. Når tiden er inne, så går Gud direkte til den han vil nå. Og det er dette jeg vil ha frem her i kveld. Gud vil nå noen. Og så går Gud direkte, og så kommer disse to til en mann som sitter i porten, og de kan hans navn, og de vet hvem han er. Det står i Bibelen, jeg vet hvor du bor. Jeg vet hvor du bor. Tenk, Gud vet om oss, mine venner. Han vet om oss. Han kjenner tiden. Gud kjenner tiden, men han kjenner også oss i tiden. Og han kjente til denne personen. Altså, disse to personene, de kjenner til denne Lot. Og så kommer de til ham med dette velkjente budskap som vi kan uten at vi som har lest vår Bibel, vi kan det uten at: fly for ditt livs skyld. Stans ikke på sletten. Se deg ikke tilbake. Men fly opp i fjellene for at du ikke skal bli revet med. Ja, da skjer det noe, og dette sier jeg både til frelst og ufrelst her i kveld, da skjer det noe. Da får han nød for sin omgivelse. Og vi hadde nød for vår omgivelse lenge før. Før katastrofen. Før nøden kommer. Da får han nød. Jeg vet ikke om han hadde det før, men da får han nød. Og så sier han, jo, dette skal jeg være med på, men la meg få lov til å advare. Og så sier han, la meg få tale til mine svigersønner, som skal ha mine døtre. Jeg har en veldig nød at vi i den tid som vi lever i skal ha nød for vår omgivelse. Du forstår det, Gud sender ikke engler lenger, men han gjør sine tjenere til ildsluer. Vi som sitter her, vi er satt inn i tiden for å nå tiden. For å nå tiden. Det er vi som skal ut med budskapet i tiden. Det er vi som er her. Vi som er troende. Det er vi som skal bringe frelsens budskap, og vi må bringe det, mine venner, til våre nærmeste aller først. Det er der det skal begynne. Og så går han til sine svigersønner. Det er merkelig det der. Så går han til dem. Jeg vet ikke hva slags mann Lot var. Jo, det står at han led i sin sjel over rettferdige handlinger han så der i Sodoma. Så han var rettferdig. Han var rettferdig. Han var ikke med på den dype synd som disse stedene var grepet av. Han var ikke med på det. Det var sikkert en protest i hans hjerte imot alt dette forferdelige som skjedde i tiden. Og så går han til sine svigersønner. Men så står det et ord i denne oversettelsen som har rystet meg gang på gang. De trodde han spøkte. Gode Gud, folk må ikke tro vi spøker når vi taler om endetid. Folk må ikke tro at det er underholdning som vi holder frem. Det er alvor, mine venner. Jeg vet at vi lever nå i en tid så fredfull, så vidunderlig, som vårt land ikke har opplevet i sin tusenårige historie. Jeg vet det. Og allikevel så sier jeg allerede på dette møtet, tiden herefter er kort. Tiden er kort. Vi er nærmere en avslutning enn vi kanskje aner og forstår. De trodde han spøkte. Folk må ikke tro vi spøker når vi taler om endetiden. De må ikke tro vi spøker. Ja, Lot, han springer ut, hans to døtre, til og med hans hustru. Jeg vet ikke hva som skjedde med hans hustru riktig, jeg vet ikke. Jeg tror ikke hun var noe dypt fallen kvinne, tvert imot. Sikkert en perfekt god borger på alle måter. Men hun vender seg om. Hun vender seg om hva det var som fanget hennes interesse og hennes blikk, eller hva det var som fanget hennes sanser i det øyeblikket, det står ikke nevnt. Men hør, kjære venner, når Jesus taler om sin tilkommelse, og det skal vi se på særskilt både i morgen og på søndag, i Lukas 17, 32, da holder Jesus en mektig tale om endetiden. En mektig tale. Bilde på bilde bruker Jesus. Kaster det frem. Og så er det akkurat som han gjør en pause, Jesus, midt i tall. Akkurat som han gjør en pause. Det er akkurat som han kommer litt, ja, liksom over til et annet tema.
Men det er ikke det. Det ligger i temaet. Men det er så merkelig, for han bryter av sin tale, Jesus, og så roper han ut: «Kom, Lots hustru, i hu!» Tenk du, i forbindelse med frelse, i forbindelse med tiden, i forbindelse med det profetiske ord, og i forbindelse med sin tilkommelse, så sier Jesus: «Kom, Lots hustru, i hu!» Et endetidstegn, altså, også det. «Kom henne i hu!» Å, når Gud kaller oss. Jeg tenkte på når jeg gikk til dette møtet, om en av oss her i kveld, uansett hvem vi er, fikk et budskap ifra Gud og ble antent, så kunne det skje forunderlige ting. Vi roper på vekkelse. Vi roper om frelse. Vi roper om at noe skal skje. Det kanskje står på oss. Det kanskje står på oss. Det kanskje står på at vi får et møte med Gud, og at Gud får frelse våre liv på en særskilt måte. At Gud får tale til oss på en særskilt måte. Lot, eller Lots hustru, hvem vi enn er, kom henne i hu innenfor endetid, og kjenne sin tid, og kjenne sin tid. Jeg kunne ha sagt mye om Sodom og Gomorra. Jeg synes det er så mange likhetspunkter med det tid vi opplever nå, men jeg skal ikke si så meget om det nå. Jeg kunne ha sagt mye om det, men jeg vil si en ting. Jeg tror ikke folk er verre eller bedre nå enn før, men jeg tror at tidsånden er verre. Åndsmakten er verre. Og det er derfor vi skal være våkne. Og at Gud får lov til å kalle oss til frelse, og får kalle oss til oppvåknelse i denne tid. Jeg går videre og kjenner sin tid. Og da vil jeg si det slik: en tid når Gud ønsker en fornyet hellighet, helliggjørelse av sitt folk. Jeg kom til å røre ved alle kategorier. Jeg begynner ytterpunktene, og jeg går innover imot Guds barn. Altså en tid når Gud ønsker en fornyet helliggjørelse av sitt folk, en fornyet hellighet av sitt folk, vi som er troende, vi som kjenner Herren. Nå skal vi få lov til å lese et merkelig vers, dere som har Bibelen, slå opp med meg. Josva. Og vi leser ifra Josvas bok, det femte kapitlet, efter de fem Mosebøkene, kommer Josva altså. Josvas bok, det femte kapitlet. Og så skal vi lese ifra vers 2. Fra vers 2. Merk hva jeg leser, venner. Merk hva jeg leser. På denne tid sa Herren til Josva: «Gjør deg stenkniver, og omskjær atter Israels barn for annen gang.» Altså, Israel hadde kommet ut av trellehuset i Egypten. Israel hadde gått gjennom det røde hav som et mirakel, og det sto på sin begge sidene som en vegg imot dem, og de gikk på det tørre. Israel hadde kommet over på den andre siden, og de var berget. Israel hadde opplevet tørst, og det kom vann ut av klippen. Israel hadde opplevet hunger, og det kom manna fra himlen. Israel hadde opplevet fiender. Merk hva jeg sier. Hvor Gud er til stede, er alltid fienden der. Og mektige fiender reiste seg mot dem. Mektige fiender. Og så står Moses og løfter begge sine hender. Jeg tror på de oppløftede hender, og de knepte, og de foldede hendene. Jeg tror på dem. Og så står Moses med de oppløftede hendene. Og han blir trett. Det er menneskelig. Og det kommer to brødre til å støtte. Og om vi kunne støtte hverandre, uansett hvilket kirkesamfunn og menighet vi tilhører, så må vi støtte hverandre i denne tiden. Og han står der, og de støtter hans hender. Og de orket ikke med de heller, så de tar stener. Men så lenge de hendene var løftet opp, så vant de seier. Og disse løftede hendene mot himmelen. Og de vant seier. Og så ble Herrens tjener Moses tatt hjem. Han ble tatt hjem. Og Josva overtar. Denne mektige mann med Gud, og han inntar stykke for stykke av løfteslandet som Gud hadde gitt. Og jeg kan si det her i parentes, jeg tror det ligger et løftesland fremfor kristenfolket i våre dager som vi må innta. Stykke for stykket. Og vi skal komme tilbake til ham et øyeblikk. Men så skjer det noe. Gud taler til Josva. En helt ny generasjon var vokset opp. En ny slekt. Og så sier han:
gjør deg stenkniver, og omskjær atter Israels barn for andre gang. Nå har ikke vi omskjær så lenge, for vi lever i den nye pakt. Men det står i Romerbrevet om hjertets omskjærelse i ånden. Hjertets omskjærelse i ånden. Og jeg sa dette med generasjoner. Jeg har levet noen tid, og jeg har så nød at den yngre generasjon skal få oppleve Herren, ikke som et minne, ikke som en historie, men som en åpenbarelse fra Gud. At de skal få oppleve Herren. Du forstår, det er bra med arven, det er bra med det, men det levende gjør ikke. Hver generasjon må oppleve Gud. Hver generasjon må oppleve Herren. Hver generasjon. Og jeg tror særskilt i denne mørke profetiske tid vi lever i, så er det så viktig at den yngre generasjon får oppleve et mektig møte med Gud. Jeg møter unge som kommer til meg og sier, Minos, hva er helliggjørelse? Hva er det? Og la meg få lov til å si med det samme, det er ikke noe perfekthet, for vi er alle feilende, skrøpelige, manglende mennesker, det har ikke noe med det. Men jeg tror vi kan uttrykke det med et eneste, en liten setning, en lengsel, en inderlig lengsel efter Guds frykt. En inderlig lengsel. Jeg må få lov til å si noe om helliggjørelse. Jeg må få lov til å si, for det forkynnes så veldig lite om dette i vår tid, og jeg kjenner nød for å si noe om dette. Vi lever nemlig nå i en tid av materialisme, vi smaker, hvertfall jeg ikke opplevet noe lignende til det. Og vi lever i en tid med overfladiskhet. Og jeg lengter efter at vi skal få oppleve dager når Gud taler til det indre mennesket, ikke det overfladiske. Jeg er redd for det overfladiske, jeg er redd for det. Og derfor så når jeg sier det, så kommer folk til meg, særlig unge, og sier, hva er helliggjørelse? Og jeg vil, vi skal bare se meget kort på det. I 2. Mosebok 28:36, der står det noe veldig merkelig. Der står det at presten i den gamle pakt, de hadde lue på seg, og på de luene stod det, helliget Herren. Merk hva jeg sier. Helliget Herren, altså gudstjenesten, var en stund der de skulle få møte Gud, det var ikke underholdning. Men det var en stund der de skulle få møte Herren. Våre møter, de må bli en stund når vi får møte Gud. Det er ikke underholdning. Misforstå meg ikke hva jeg sier. Våre møter skal ikke bli kosestunder til og med. Det skal bli stunder. Misforstå meg ikke hvor vi skal hygge oss. Det er ikke det. Men vi skal ha stunder hvor vi får møte Gud. I hjertets innerste. Ja. Jeg tenker på et annet bibelord i Jesaja 6:5-7. Så er det profeten, og dette kjente ordet. Ja, han fikk se en høy, høy trone, og han så hvordan serafene fløy frem og tilbake der. Og så hører han der noe merkelig, og han kommer i syndenød, profeten, Herrens tjener kommer i syndenød, og så sier han, jeg har urene leber, og jeg bor midt blant et folk med urene leber. Og jeg tror at det er ikke noe bare som gjaldt den gangen, men jeg tror det gjelder like frem til vår tid. Og at Gud må få kontroll over vår munn, våre leber. Jeg tror kritikk er så farlig. Altså det negative kritikk. Jeg tror den er så farlig, den kverker Guds rike, og den kverker åpenbaringens ånd. Jeg tror den er så farlig. Og så er det en av serafene som tar en glødende sten fra alteret, og rører ved hans lever, og vi siterer dette gang på gang, under ulike tolkninger, så siterer vi dette her. Men har dere tenkt på å få et møte med Gud med en glødende sten på sine lever? Det måtte ha svidd noe flyktelig. Det svir å få møte Gud noen ganger, mine venner. Det svir. Og det kanskje svir på vår tunge. Jeg møtte en kjær broder borte i Sverige, en kjent predikant, og han sa til meg, du Minos, jeg kan nesten ikke åpne min munn, så ligger kritikken på tungespissen min, sa han. Og jeg roper, Gud, rens meg. Og jeg sa til ham, har du problem med det også? Åh, måtte Gud få møte oss. Måtte det komme en glødende sten ifra alteret og røre ved våre leber. Men det svir noen ganger når Gud taler til oss. Men dette med helliggjørelse, det er mer. Ja, i Zakarias 14:20,
Der står det noe merkelig. Altså, det handler egentlig om tusenårsriket. Men der står det at i tusenårsriket så skal hestene ha bjeller. Det blir vel ikke noen biler som forurenser, da, tenker jeg. Så da skal vel hestene ha bjeller. Og så skal hestene på bjellene, skal det stå «Helliget Herren». Ja, jeg synes det var veldig «Helliget Herren». Jeg møtte for en tid siden, skal jeg høre, jeg møtte for en tid siden en kjent forretningsmann. Og så sa han til meg, «Jeg blander aldri Guds frykt og forretninger sammen». Så sa jeg det, «Ja, du må ikke ta det ille opp», sa jeg. «Jeg er bare en predikant, og det er lett for oss å si det, for vi har ikke med forretninger å gjøre på den måten». Men det er nettopp det du må gjøre, sier jeg. Du må blande både forretning og Guds frykt sammen. Du må gjøre det. Det skal altså, Guds frykten skal stråle ut i vår hverdag, tenk du. Det er der. Vi kan ikke skille. Det er ikke bare en søndagsgudsfrykt på søndags formiddag, men den skal stråle ut i vår hverdag. Og der i Zakarias, som jeg nettopp siterte nå 14, 21, der står det noe veldig rart. Der står det at på grytene skal det stå. Har du hørt på maken? På grytene skal det stå «Helliget Herren». Tenk du på kjøkkenet også? Og jeg tenkte, kjære Gud, kanskje det må stå på våre glass også. Ja, «Helliget Herren». Tenk det står i min Bibel, «Drikk dere ikke drukne av vin som det er ryggesløset i, men bli fylt av ånden». Bli fylt av ånden. Og dette var en enkel utleggelse om helliggjørelse, men omskjær atter Israels barn for andre gang. Det er en tid når Gud ønsker en fornyet hellig av sitt folk, og det skal stråle ut i vår hverdag i denne tid, når det liksom begrepene flyter ut på så mange måter. Men vi går videre med dette her og kjenner sin tid, og hør hva jeg sier nå, mine venner. En tid når Gud vil gjøre under. Hørte hva jeg sa? En tid når Gud vil gjøre under. Vi må lese igjen ifra skriftens ord. Og da leser vi et meget ukjent lite vers som står i Første Krønikebok efter kongebøkene. Første Krønikebok 12:32. Første Krønikebok 12:32. Og der står det i den oversettelsen jeg har her. Og av Issakars barn var det menn som forstod seg på tidene, så de visste hva Israel hadde å gjøre. Dette her er et merkelig sitat. Israel, og så var det Issakars barn. Altså, Israel bestod i den tiden av 12 stammer, mektige stammer. En av de mektigste var Juda, og så var det Simon og Levi, og så var det Ruben. Ja. Og så var det Josefs stamme, Efraim og Manasse. Og så var det Naftali, Asers stamme. Sebalons stamme, alle disse store, mektige stammer. Men så var det en liten stamme, hør hva jeg sier nå, for dette er et poeng i. Så var det en liten stamme som heter Issakar, som nesten ikke er nevnt i Guds ord. En liten stamme. Og så sier Gud til dem, når dere hører at det suser i bakkatoppene, da skal dere rykke først frem. Og da skal Israel følge dere. Og det skulle skje et under. En liten, ukjent stamme som før aldri har blitt brukt til noe. Når dere hører at det suser i bakkatoppene, da skal dere rykke frem. Og de gjorde det. Kjære bror og søster, jeg vet ikke hvem du er, jeg kjenner bare noen få her. Kanskje du kjenner deg så ubetydelig, så ringer du, synes ikke du har noen oppgave. Men det er deg Gud vil bruke. Det er deg Gud vil tale til, og tale igjennom. Ja. Tenk du, når du hører noe i åndens verden, så kanskje det er nettopp du som skal utløse det på en spesiell måte. Du forstår det. Gud går ikke efter rang. Gud går ikke efter stilling. Gud går ikke efter våre kunnskaper. Gud går efter det åpne hjertet og den åpne ånden. Så du sitter her, bror og søster, en person som Gud vil bruke, kanskje spesielt i denne tiden. Ja, det står i, jeg vet at folk sier til meg, men kjære Minos, det skal jo bli alvorlige tider i endetiden, og det står i Timoteusbrevet, og det blir det, og det er det. Alvorlige tider, og allikevel så tror jeg på under, og jeg tror på vekkelse. Tenk du, jeg tror på vekkelse i vår tid. Jeg tror Gud, og folk sier til meg, men hva bygger du på da, Minos? Jo, jeg bygger på det som står i Apostlenes gjerninger 2:16-17, og jeg vil utgyre min ånd over alt kjød. Tenk det bygger jeg på. Og det skal skje de siste dager. Ja, nå må jeg fortelle noe. Nå har jeg blitt innbudt til dette fine stevnet her, ordet og Israel.
Jeg er jo pinsevenn, så det har vel tatt en risiko, kjære Furnes, ved å kalle meg. Ja, men jeg skal ikke skremme dere bort. Men jeg må få lov til å nevne en liten opplevelse. For en tid tilbake siden så fikk også jeg en merkelig innbydelse. Vi fikk en gratis billett til Amerika. Tenk på det, to stykker. En gratis billett til Amerika. Det hadde seg nemlig slik at det skulle holdes en større profetisk konferanse i Amerika, og så han som kalte og spanderte alt, det var en av disse såkalte superpredikantene, du vet, de har så veldig predikant i Amerika, superpredikant i Amerika, og han hadde bestemt at han skulle samle 200 vittner fra hele verden, og så sendte han innbydelsen da til Norden, til Stockholm, til Sverige. Og der, jeg vet ikke hva som gikk av det, men der fikk dere plutselig fortsatt et lite minus ifra Norge også skulle få følge med. Ja. Så da fikk vi, også jeg, en gratis billett, tenkt ut, til Amerika, med chartret fly fra Paris. Og der reiste vi ned. Og der var det 200 predikanter som møttes. Det var prester, det var biskoper, det var evangelister, det var alt mulig, det var alle de kirkesamfunn man kan tenke seg. Det var lutheranere, anglikanere, metodister, Frelsesarmeen, ja, baptister, og så videre. Og så en liten pinsevenn, ja. Ja, ja. Ja. Og så kom vi på dette charterflyet, og vi hadde bestemte plasser, og vi satt oss der, og ved siden, altså også satt ved vinduet, jeg satt i midten, og så satt det en annen ved siden av meg, og det var en biskop fra Nord-Tyskland, en luthersk biskop. De kaller jo seg for evangelisk der i Tyskland. Så han satt der, og han satt i sin biskopsgevant. Ja, og hadde. Og så sa han til meg når vi satt der, ja, sa han, jeg er skeptisk overfor den predikanten der borte i Amerika, sa han. Og så sa jeg også, ja, jeg også er skeptisk overfor ham, for vi var skeptiske begge to. Men det var den gratis billetten da, forstår du? Ja, ja. Og vi snakket, og vi delte vår skeptis hele tiden, og vi var så hjertens enige begge to. Ja, ja, så kom vi frem, du vet, amerikaner og amerikaner, så kom vi frem, og så skulle vi stille oss opp. Vi skulle være 10 dager, tenk på det, 10 dager. På et universitet der borte. Og så stilte vi oss opp, og så skulle Europa stå i første rekke, og så satte de, det var amerikansk, satte de skandinaverne først, og der sto vi der, og Nord-Europa, og så var det Asia, Afrika, Asia, Sydamerika, og så, ja, så sto de sånn. Ja, og så kom denne her store, mektige predikanten, ja, veldig stor, så kom han og hilste på oss, hilste, ja, shake hands, hold på. Og så kom han bort, og så fikk han se biskopen. Og han var en liten fyr, denne biskop, han var ikke stor, en liten fyr som så. Og så hadde han hele sin gevant, sin klær på seg, og kors og så videre. Og så så han på ham. Og i stedet for å spørre om navn, for det gjorde han egentlig først, så sa han, denne her amerikanske predikanten, jeg glemmer det aldri, så sa han det, er du døpt i en hellig ånd? Og jeg tenkte, ja, kjære venner, tenkte jeg. Har han vært skeptisk før, så blir han enda verre nå. Ja. Men denne biskopen, han var rar, han var ekte tysker, han slo føttene sammen sånn, og så sa han det, det der spørsmål du stilte, det forstår jeg i teori, men ikke i praksis, sa han. Ja, men så tok han den predikanten, han var jo en stor raring, denne predikanten, han tok ham her, og så sa han, jeg skal si hva jeg mener i praksis, du forstår det, du kan ikke bare ha våpen ifra 1600-tallet, du må få atombomben ifra himmelen, sa han. Ja, tenkte jeg, går dette godt, så går allting godt. Hør, kjære venner, den opplevelsen glemmer jeg aldri. Vet hva som skjedde? Biskopen synker ned mot gulvet. Synker ned mot gulvet. Så strekker han opp sine hender slik. Biskop fra Nord-Tyskland. Lærd mann. Så strekker han opp sine hender slik, og så sier han, Jesus, gi meg atombomben ifra himlen. Det er sant. Han hadde ikke først sagt det, mine venner, så bryter han ut i nye tunger og lover å prise Gud. Lover å prise Gud. Og da vi reiste tilbake, jeg glemmer ikke, jeg kunne ikke holde styr på ham, for han gikk frem og tilbake i flyet, da vi skulle reise til Paris, og sa han, Minos, jeg har fått atombomben med meg hjem til Tyskland, sa han. Ja. Jeg har fått atombomben med meg hjem til Tyskland. Kjære venner,
Tiden er nu da han vil utgjøre sin ånd over alt kjøtt. Det er ikke grenser lenger. Vi får kalle oss for pinsevenner, påskevenner, julevenner eller hva vi er. Men Gud vil istandsette oss. For hør, kjære venn, vi kjemper ikke mot kjøtt og blod, men mot makter, mot myndighet, mot verdens herrer under himmelrommet. Og vi har kommet inn i en tid da ånd må møte ånd. Det er det vi har kommet inn i. Ånd må møte ånd. Og jeg tror at det gjelder alt ifra det å kunne møte de fryktelige, urene åndsmakter som er kastet over land og folk, og til å forsvare staten Israel, så må ånd møte ånd. Og det er bare ånden som kan levende gjøre, for kjøregangen er intet. Ja. Og jeg går videre mot slutten av min forkynnelse. Jeg skal ikke ta så lang tid her i kveld. Jeg går videre, og jeg sier som til slutt, en tid når Gud vil forandre våre tanker, kjære venner. En tid når Gud vil forandre våre tanker. Vi leser igjen ifra Guds ord, Jesajas. Jesajas 55:9. Jesajas 55:9. Som himmelen er høyere enn jorden, således er mine veier høyere enn deres veier, og mine tanker høyere enn deres tanker. Hva er menneskenes tanker? Jo, Paulus skriver i brevet til Titus, vi var forhatt og vi hatet hverandre. Åh, disse menneskelige tankene, altså misforståelse, ondskap, hat, som er mellom menneskene. Men Gud vil løfte oss opp. Gud vil løfte oss opp på en annen plan. Han vil forandre hele vårt tankevesen, hele vårt tankeliv. Han vil forandre det. Jeg skal bare nevne en liten personlig opplevelse. Jeg skulle opp til Nord-Norge for en tid siden, og jeg... Foran hvert møte så liker jeg å være flere timer i bønn. For det skjer ikke ved Herre, og det skjer ikke ved makt, men ved Herrens ånd alene. Så jeg ber om at Gud skal leve ned ordet. Og jeg har sagt til Gud, Gud la meg tale drevet av en profetisk ånd i hvert møte som jeg stiller meg frem. Men jeg hadde ikke fått tid til det. Så jeg satt der på flyet, og så åpnet jeg min Bibel og ba til Gud om et ord. For jeg skulle gå direkte fra flyet til møtet, så jeg fikk ikke tid. Og så sitter det en herremann ved siden av, en fin herremann, det forstod jeg. Så sitter han, så sa han til meg, tror du på den boken der? Og så sa jeg, tror på den? Ja, sa jeg. Jeg forkynner ifra den, sa jeg. Og så fortalte jeg at jeg var frelst, at jeg var predikant, og fortalte en del opplevelser med Gud. Ja, så sier han til meg, jeg trodde en gang på Guds ord. Akkurat som dem. Men så ba jeg til Gud om en sak, og jeg fikk ikke svar. Og da brast alt for meg, sa han. Og nå tror jeg ikke på noen ting. Jeg tror ikke på noen ting, sa han. Jeg tror ikke på et ord i Bibelen, sa han. Han hadde blitt så skuffet. Og han satt der i flyet. Jeg skal ikke si hva det gjaldt, for det skal jeg ikke si. Men han åpnet sitt hjerte og fortalte meg hva det gjaldt. Og det var en sak av nød. Det er veldig vanskelig å møte mennesker i sånn situasjon. Jeg sa, Gud, hjelp meg. Og så sa jeg, men de må ikke kaste hele Guds ord, alt hva de har hatt, sa jeg, på det ene. Det er ikke sikkert det hadde gagnet dem om de hadde fått det svaret som de ville ha. Og vi snakket frem og tilbake der. Så kom jeg frem til den nordnorske byen, og begge to gikk av. Og i det jeg skulle gå av, så sa han, her er mitt visittkort. Og jeg bare stappet det ned i lommen, for det sto noen og ventet på meg, vi måtte kjøre direkte på møtet. Men så sa han, akkurat i det vi skulle skilles, denne stund på flyet har ment mer for meg enn et langt liv. Jeg vet ikke hva han mente. Jeg vet ikke om det hadde betydd til det gode for ham. Jeg vet ikke, men han bare sa, denne stund på flyet har ment mer for meg enn et langt liv. Og så går jeg til møtet, og vi hadde møtet der, og så kom jeg hjem der jeg skulle bo, og da tar jeg frem visittkortet, og så ser jeg det en av Norges største bedriftsledere. Hans navn er kjent og stadig i avisen. Jeg visste ikke hvem han var. Jeg bare visste at det satt en fin person bak meg. Kjære venner, Gud vil noe i denne tiden. Han vil noe i denne tiden. Og jeg tror at Gud skal utgjøre sin ånd, så at vi får lov til oss å stå under åndens ledelse
der vi er med våre liv. Og la meg få lov til å forklare dette, kjære venn, her i denne store sal her i kveld. Dere ser her, det er et tomrom her sånn. Men her i denne store sal bølger av lyder. Det bølger av ord. Det bølger i denne sal her. Frem og tilbake her. Men for å få det inn, så må du ha et fjernsynsapparat. For å få det inn må du ha en radioapparat. Men det er lyder her sånn. Det er bilder her sånn. Men for å få det inn, så må du ha det rette instrumentet. Og da får du til. Og det samme er i åndens verden. Dere forstår det, jeg tror det er vekkelse som Gud vil gi. Men for å få det inn må vi innstille våre liv på den bølgelengden som Gud vil. Og vi må bli et instrument i Guds hånd. Vi må kjenne vår tid. Vi må kjenne vår tid. Å, måtte Gud få lov til å tale til oss i denne mørke tid, i denne vanskelige tid, i denne tid, så vi kan få lov til å bli brukt på den måten. Og her taler vi ikke om predikanter og de som har ansvar, men vi taler om du og jeg som er frelst utifra vår kristne erfaring, at vi må få lov til å kjenne vår tid. Vi må ikke være som fisken. Og vi må ikke være som fugl som forstår oss. Kanskje til og med vi forstår visse profetiske ting. Men selve tiden og det som Gud vil gjøre i oss og gjennom oss, forstår vi ikke. Og så går vi inn i et garn, og så går vi inn i en snare. Måtte vi komme ut derifra, og måtte Gud få lov til å bruke den enkelte av oss i denne sene tid. Vi lever i en mørk tid, det er sant, men jeg ser lys ifra himmelen. Han skal utgjøre sin ånd over alt kjød, og vi måtte kjenne vår tid. Jeg sier ikke mer i kveld, vi skal stanse ved det profetiske ordet i morgen og på søndag, men vi skal bøye våre hoder i stille bønn. Vi bøyer våre hoder i stille bønn. Og vi har en... Jeg spurte vår kjære møtesleder om ånden leder til slik, om vi kunne ta et liten appell til slutt her. Det blir ikke det i morgen, og heller ikke kanskje på søndag, men jeg vil at vi skal ha en liten appell her i kveld. Og nå får du sitte her, kjære bror og søster. Bror og søster, vi legger merkelappene ned, for vi er samlet på en felles kristen grunn. Og du får sitte her, og jeg spør deg, lengter du efter et møte med Gud? Lengter du efter at Gud skal få lov til å gripe tak i ditt hjerte? Lengter du efter at Gud skal fornye deg? Lengter du efter at Gud skal ta tak i din ånd og bruke deg akkurat som du er der hvor du er satt i livet? Lengter du efter det? Om det er noen som kjenner, jo, kjære Jesus, rør ved meg, rør ved meg, så skal vi gjøre det så enkelt. Vi skal ikke gjøre noe mer. Vi skal bare gjøre det så enkelt at du kan bare løfte en hånd, og så ber vi for og med hverandre. Og hender går opp her. Å, det er en skog av hender der borte. Her også. Der borte, på galleriet, langt der bak. Kjære venn, jeg har ikke ventet så mange. Gud ser disse lengtende hendene. Gud ser dem. Ta ned alle hendene. Dette var Guds barn. Jeg vet ikke om det sitter en eneste sjel her i kveld. Hør hva jeg sier. Frafallen. Hemmelig frafallen. Ikke troende. Som behøver å få møte Gud på en særskilt måte. Om du skulle sitte her. Og jeg sier det på denne måten. Du har kanskje navnet vår leve. Men du har ikke livet allikevel. Om du skulle sitte her. Så kan du løfte din hånd sammen med alle oss andre. Og vi skal be for deg. Det er kanskje ikke noen som behøver denne appellen, men jeg gir den ut allikevel. Hvis det er noen som vil ha et særskilt forbønn, så kan du bare løfte din hånd, og så skal vi ta deg med sammen med de mange, mange som har løftet sine hender her i aften. Da skal vi be for de som har løftet sine hender. Da skal vi be for dem. Og jeg ber her en kollektiv bønn. Vi skal ikke ta det lengre nå. De skal ha et møte til her i kveld, så vi skal be en kollektiv bønn i denne stunden. Kjære Jesus, du ser vår tilkortekommenhet, du ser vår skrøpelighet, du ser vår lengsel, du ser vår nød, du ser denne store skare fra ulike kanter av vårt land, menigheter, bevegelser, kirkesamfunn, du ser oss. Jeg ber deg, Herre Jesus, antenn oss. Grip oss, rør ved oss,
og bruk oss. Bruk oss, Herre Jesus, tross vår tilkortekommenhet. Bruk oss i hverdagen. Bruk oss på mandagen. Bruk oss i ukens løp. Bruk oss når vi settes på prøve, der vi testes kanskje i en omgivelse som ikke er så gudfryktig som denne. Bruk oss. Og jeg ber deg for denne konferansen, denne vidunderlige konferansen. Velsign den, Herre Jesus. Velsign vårt kjære Israels folk. Velsign det, Jesus. Du ser hvordan de er kringsatt av ondskapens ånde her på alle måter, og jeg ber deg, hold din hånd over dem. Velsign det profetiske ord som skal forkynnes senere i disse møtene, Herre Jesus. Og jeg ber deg, la oss være en skare rede for å møte deg på den brustne sky, med en ren brudedrakt og med olje våre lamper og kar. Så takker vi deg for denne stund, i Jesu navn. Amen. Takk. Hjertelig takk for et sterkt og viktig budskap. Takk til Herren for en mektig begynnelse på vårt sommerstevne.